På utsiden av Oslo Børs finner vi den greske guden og olympianeren Hermes. Handelen og tyvenes gud via commerce, som er vannets lov på land. Hermes står her på utsiden av børsen i Oslo og representerer en verdensøkonomi som i realiteten er ett stort sjørøveri, kamuflert og solgt oss som et ekte verdensmarked. Commerce, kommersielt eller vannets lov på land, betyr at det er båten fra det andre landet som ligger inntil dette landet som bestemmer her på dette landet, og ikke du og jeg som bor her på dette landarealet. Hermes er også budbringeren fra gudene til menneskeheten, og den eneste av de 12 olympianerne, Elohim, som har skapt elementene som har kommet ned til oss i dødsriket. I hånden holder Hermes Merkurstaven, som representerer det veiledende budskapet fra gudene. Merkurstaven representerer Jakobs stige, ryggraden i våre individuelle kropper, som til sammen utgjør samfunnskroppen, hvor mann og kvinne forenes gjennom forplantningsprosessen. Kristus, livets olje, produktet av venstre og høyre hjernehalvdel av Josef og Maria, fødes i Betlehem under magenivå, hever seg ut av elementene, opp ryggraden, gjennom chakraene frem til illuminasjon, hvor vår far i himmelens hode, spermien og moder jords kropp blir ett i himmelriket på jord. Staven til Hermes heter Merkurstaven, simpelthen fordi at Merkur er den av planetene som ligger nære solen. Hermes, eller Merkur, som han heter i romersk mytologi, ligger nære nok solen til å kunne kjenne det ubetingede, hjertevarmede budskapet på kroppen, og derfor bringe det videre til jordens rike. Merkur Kundalini-staven representerer også chakrasystemet vårt med de 7 synlige chakraene som står til de 7 synlige fargene i regnbuen, eller de 7 planetene vi kan se med det blotte øyet fra jorden. De 7 planetene som inkluderer sol og måne, men ikke jorden, regjerer også de 12 husene, tidsalderne i zodiaksyklusen på 24 000 år. De 12 olympianerne, gudene fra gamle Hellas, inkludert Hermes, har sin opprinnelse fra de 12 stjernetegnene, eller tidsalderne, som også er de 12 sentralnervesystemene i hodet, eller de 12 sentralbankene i en ny verdens hode, Amerika, som styrer verdenskroppen. De 12 sentralbankene fungerer som de 12 sentralnervesystemene, eller de 12 disiplene som i ledtog med Kristus, livets olje, gradvis gjennomlyser hele verdenskroppen for oppstandelse.
De to slangene som spiraliserer opp rundt Merkurstaven representerer de to sentralnervene Ida og Pingala, som spiraliserer ned eller opp ryggraden. Disse to nervene leverer fruktene fra venstre og høyre hjernehalvdel, fra Josef og Maria til Betlehem under solar plexus, hvor Kristusoljen fødes. Oljen hever seg derifra opp de 33 ryggvirvlene som ble de 33 årene i Kristi liv, samt de 33 gradene i frimureriet, frem til korsfestelsen og oppstandelsen. Frimureriet fungerer på denne måten som ryggraden i vår felles verdenskropp, som er i fødsel ut av vannets lov til landets lov. Gjennom denne prosessen av å skape én ny verden har hver og en av oss blitt verdenskroppen, og verdenskroppen har blitt oss. Som på innsiden, så også på utsiden. Helseindustrien bruker også Merkurstaven i flere sammenhenger. Spiraliseringen av slangene rundt staven ligger blant annet til grunn for DNA-ets spiralutforming rent visuelt. Gjennom evolusjonen og forplantningsprosessen har vi utviklet oss vekk fra reptilhjernen, altså dualiteten med de to kjønnene fremstilt via de to slangene, frem til våre fulle, utslåtte vinger med Hermes og himmelriket på jord via solguden Ra. Ofte fremstilles slangene som jern og kobber, hvor kvinnen er kobber og mannen er jern. Derfor er blant annet Lady Liberty kledd med kobber. Hermes og guden olympianeren Afrodite fikk sammen det tvekjønnede avkommet Hermafrodite, eller det tredje kjønnet hen, som representerer det opplyste verdensfolket som har overvunnet døden, reinkarnasjonen, fødselen, forplantningen. Altså krysset broen fra dualismen i dødsriket til enheten i himmelriket på jord. Via jomfrufødselen på innsiden bringes på denne måten hele verdenskroppen inn i himmelriket, hvor Gud blir i alt og i alle. Den oppdiktede karakteren Robin Hood er basert på handelen og tyvenes gud Hermes, samt Nathan Rothschild, som kuppet Bank of England og Vatikanstaten ut av Sherwoodskogen i 1815. I kjølvannet av dette kuppet i 1815 har alle verdens banker blitt sentralisert under de få opplyste, altså Israels 12 gjenforente stammer, som representerer de mange uopplyste. Via vannets lov på land og sentralbanksystemet har alle verdens realverdier sklidd inn i sjørøverskuten som ligger inntil verdens 7 kontinenter, for å redistribueres til de fattige, som vil bli de første i Robin Hoods noble ånd. Kommunistene, som gikk foran med parlamentarismen fra 1884 og sentralbankakten fra 1913, brukte følgende strofe. Stjel tilbake det som er stjålet. Et gammelt uttrykk lyder som følger. Hvorhen du finner Hermes følger friheten. Thank you.